Jeg glemmer aldri de ganger jeg fikk være med far min til Marokko. En gang fikk jeg til og med være med helt inn til bestyreren og se. Han far visste alltid okken han skulle ha. Men noen smaksprøver kom ikke på tale. Ikke for etterpå. Det var det største brødende støkket jeg noen ganger sett. Og hvis jeg har et øye, så kjenner jeg lukta den død i død. Marokkasjes billigst og best bestandig.